har sin lille kolonial. For vi liker oss. Ja, nå tenker Tore ut noen lure spørsmål. Reidar, han har gjort klar mikrofon. Og Helge, ja, han er TVD-reporternes første offer. Helge bor nede ved Skjøtelvik. Og Jon Reidar og Tore, de kjenner Helge fra før. Så nå skal vi høre. Hva ville du gjort hvis du bestemte i Norge? Hjelpe beinrangene på gata, og ja, la alt å ringe og kjøre traktor og sånn. Ikke noe mer. Vil du ha noe forandring på skolen da? Ja, litt lengre fritid og mindre lekser. Hva gjør du på fritida? Nei, snekker litt, bare sånn bein, nei, rangel. nei, hjelper faren min litt, og noe sånt innenfor, ja, med Stine. Jeg skal på sommer. Hva gjør du på sommeren da? Nei, hopper rundt i badebuksa. hopper rundt i badebuksa og bader hvis jeg er vær til det. Nei, jeg har tenkt å slutte, så ikke drømme jeg for det. Jeg har ikke tenkt å spille noe særlig fotball. Venter du på snøen da? Ja, det gjør jeg. Det gjør vel alle det. Kan vi lage snøhule hvis det blir så mye? Lage snømann? Snøløkter? Eller hva pokkerne heter for noe? Hva er det som er fint å bo her du bor da? Nei, jeg bor ganske nære vann, altså. Og så kan du, det er ikke, hvis du bor i byen, da kan, det er noe, da kan du ikke sende opp så veldig mange raketter. Her er det nesten fritt for hva du kan sende opp. Hva ville du gjort hvis du bestemte i Norge? Jeg vet ikke, jeg. Tenk, ja. Gratis sjokolade til dem som er under 10 år. Tenk noe annet. At du kunne være ett år nå for å kjøre traktor. Vil du ha noe forandring på skolen da? Bare ha friminutt. Hva gjør du i fritida? Litt forskjellig. Venter du på snøen? Ja. Hva er det du gjør på sommeren? Broren min. Hvilken hobby har du da? Jeg er med i skolemusikken på Folkestad. Hva ville du gjort hvis du bestemte i Norge? Hatt fred overalt. Jeg vet ikke. Ville du hatt noe forandring på skolen da? Nei. Bare forming. Ja. Hva gjør du på sommeren da? Lærer meg å svømme. Banker opp broren min. Hva gjør dere om vinteren da? Spiller data. Kibo. Spiller data, hakker og går på ski. Hvordan hobby har dere da? Ja, spiller data, data og keyboard. Data og orgel. Jeg vil sende en hilsen. Jeg vil sende en hilsen til
femte klasse på Folkestad skole. Jeg vil sende en hilsen til folk... Nei... Jeg vil sende en hilsen til femte klasse på Folkestad skole i Kana i Hurum i Buskerud. Ja. Ja. Du gjør den, ta dere opp. Jeg vil sende hilsen til alle gutta i 3. klasse på Folkestad skole. Jeg vil sende hilsen til alle gutta i 3. klasse på Folkestad skole. Ja, det var det Jon Reidar og Tore hadde med seg på sitt videobånd. Har dere forresten fått tak i det nye Hurumpasset? Idrettslaget er allerede ute og selger de nye passene. For vi har jo fått et nytt kongerike. Kongerike Hurum. La oss høre og se hva det er. Ja, igjen har det skjedd nye ting rundt næringskretsene her i Hurum. Et lokalt næringsråd har dukket opp som troll av eske med det morsomme påfunn å erklære Hurum for eget kongerike. Bak ideen om kongerike står idéskaperen Bjørn Karlsen. Med seg fikk han handelsstandsformennene Thor Hesseberg Thoresen og Bernt Otto Follestad. Samt Leif Jansson, som er kjent fra TVDs egne lokale TV-sendinger her i Hurum. Sammen etablerte de Hurum Næringsråd, som allerede har gjennomført sitt første prosjekt. Hurum, den har mye å by på. Skal vi ta en titt på TVDs siste reiselivsvideo fra Hurum og høre Jon Hervik Karlsen i sine kommentarer om de goder og fordeler som Hurum kan by på. Hurum er stedet. Hurumhalvøya, som ligger mellom Drammensfjorden i vest og Oslofjorden i øst, er lett tilgjengelig fra Oslo-regionen og har derfor vært selve sommerparadiset for flere generasjoner. For noen tiår siden var det en naturlig adkomst til Hurum sjøveien. Fjordbåter som Juno, Svan, Holmestrand og Alfa var kjente trekk på fjorden. I dag er det de svingete veiene ut mot Hurumlandet folk kjenner best. Det er lystbåter i hundretall som dominerer fjordbildet. Piknikmenneskene, som Henrik Sørensen valgte å kalle sommergjestene, har i generasjoner ikke kunnet tenke seg annet enn Hurum i sommerhalvåret. Der hvitbuksede kavalerer for 30-40 år siden svingte sine damer i 3/4 takt over bryggekanten på Slitt brygge. Sommergjestene har skjøvet en pram ut fra Toftes strender og tatt sprellende makrell et stenkast fra land. Ungdommen har vandret på røde Rødtangenveier, gjennom fruktblomstrende Støa og syrinkledd Homsbu. Ja, Hurum, den er utvilsomt vakker, og spesielt om sommeren.
Disse fire idéskaperne, de jobbet videre med ideen om Hurumpass og reiselivsmesse, og de ønsket nå i første rekke å la Hurumpass nummer én komme den nye ordføreren i Hurum, Randi Måkestad, til del. Nå skal vi være med på overrekkelsen av det første Hurumpasset. Og invitasjonen til reiselivsmessa, Hurums første besøk på reiselivsmessa i Hurum. Takk skal du ha. Randi Måkestad, nå har du fått Hurumpass nummer én overrakt av Hurum næringsråd. Kongerike Hurum, hvordan ser du på dette? Og jeg synes det er et veldig positivt prosjekt å legges opp det her. Jeg har på følelsen at det kunne vi ha hatt bruk for lenge siden i Hurum. Ja. For det er ingen tvil om at Hurum har potensialet i seg. Og det som jeg synes er spesielt positivt og viktig her, det er det at det satses på en samarbeidsånd i hele kommunen. Tror du det blir brakt liv i den kommunale tiltaksnemnda etter dette? Det hadde vært å håpe. Ja. Kanskje eller det rådet her kan være en pådriver i så måte til å få kommunen noe mer involvert. Jeg ser ikke bort fra det. Flott. Gratulerer med pass nummer én. Takk skal du ha. Flott. Vi har klart oss å få tak i tre av ildsjelene, får vi kalle det, bak Hurumpasset. Leif Jansson, Thor Hesseberg Thoresen og Bernt Otto Follestad. Hesseberg Thoresen representerer Setre Handelsstand, eller Hurum Handelsstandsforening, avdeling Setre, er vi riktig, Thor? Og Follestad her representerer Tofte Handelsstand. Hurum Næringsråd, det er noe helt nytt. Thor Hesseberg Thoresen, fortell kort, hva er det? Det er et råd som ble stiftet i et møte. Første omgang er en paraply over de to handelsstandsforeningene for å kunne delta og på den første reiselivsmessen hvor Hurum da er med. Og vi tenker nå, når vi blir ferdig med det mest hektiske maset med å få gjennomført denne messen, som vi da har hatt en tre ukers tid på, så skal vi prøve å danne et formelt næringsråd. Hurum Næringsråd, med et styre og med representasjon fra ideen vår, er da å ha med alle arbeidsplassene i kommunen representert i den ideen å samle alle gode krefter for å prøve å gjøre miljøet og lokalmiljøet i Hurum mer selvhjulpen enn det vi er i dag. Og vi tror at det ligger veldig mye på informasjon og samarbeid. Flott. Bernt Otto Follestad, på Tofte, handelsstandslekkasje, eller handelslekkasje ut av bygda, det er vel et begrep som dere næringsdrivende kjenner godt? Ja, vi sliter veldig fælt med lekkasje på handling overalt. Og dette her er jo en del av det vi skal kanskje klare å bli de større felles, så vi klarer å demme opp på lekkasjen, og i tillegg at vi klarer